Da var vi fremme igjen da. Da var det på'n igjen, si. Det ble en tur ut. Nå det jo... Forrige gang, vet du, så var det is. Da var det isfisking. Det det ikke nå. Nå det vår. På vei i hvert fall. Litt frostnetter her og der, men... jeg tror det blir bra, ja. Da det bare å... Det samme gamle. Få opp camp. Ja, med telt i dag faktisk. Det var ikke planlagt. Men det ble telt. Jeg har funnet en vanlig bålplass, så vi får se om vi finner et sted å slå opp et telt. Litt usikker på hvor, men... baki her et eller annet sted, kanskje. Det som ulempen med telt. Det lettere med hengekøye. Eller rett på bakken, for da trenger du ikke så mye plass. Men vi prøver. Og det blåser ganske mye i dag, så jeg håper det roer seg utover. Ellers så blir det surt. Og det nydelig vær. Jeg tror det blir innenfor, ja. Jeg tror det. Nå kjører vi på. Tut, tut. Greia at jeg var på XXL i går. Jeg skulle egentlig bare ha en pumpe. Elektrisk pumpe til madrassen min, fordi det har jeg følt har lyst på. Om man passer, det vet jeg ikke ennå, men det finner jeg ut av. Men så jeg det teltet her. Stormberg Skuleberget Gapahuk XL. Og det så cozy ut når det var satt opp der inne. Litt sånn som jeg pleier å ha tarpen min innimellom. Bare telt med myggnetting, og så det egentlig genialt da, på sommeren. Spesielt hvis vi 2 som skal ut, for det jo plass til 2 stykk. Og det var billig. Det kostet 800 kroner. Ikke det billig? Jeg synes det billig, ja. Det kanskje ikke minste pakkstørrelsen, det ikke så halvgærlig, og vekt det ikke ultra lightweight. Men vi prøver det her, og så ser vi, for moro skyld. Det ser cozy ut. Vi prøver. Vi gjør det. Jeg gikk og åpnet det før nå, så vi får se om alt med. Det finner vi jo veldig fort ut. Får vi bare prøve. Vi trenger noen stenger i hvert fall. Skal vi se. Oi! Det blåser vekk det her. Det jo full storm her, og hva skjer med det? Spørsmålet jeg får plugget her da. Det jo veldig mye fjell. Skal vi se da om det noe brukende til 800 kroner. 3 stenger det. Hvor skal vi ha stenger da? Den gul. Jeg regnet med gul. Det var noe gult her. Her gule. Det regner jeg med. Og videre gjennom der, og videre gjennom der. Kan det løye litt, så hadde det vært veldig fint. Bare gi meg løye i 10 minutter. Flyr det teltet her. Jeg vet ikke helt hvordan pluggene skal etter hvert, men det finner vi jo ut. Jævla vind, altså. Det umulig da, når det blåser. Det har flydd, ja da. Tatt meg en tur. Det drage der. Tålmodighetsprøve med den vinden her, altså. Sånn, kom her. Ikke akkurat her, men da får jeg ikke plugga. Og det blåser jo uvær. Her, ja. Det veldig, veldig fint for å få ut all bøsse. Så det et par barduner til, og så det greit, tror jeg.
Er det plass til den svære? Det er jo plass til, det er jo XL. Det skal være plass til 2 personer, da, skulle en tro. Vi ser da, jeg kjøpte, det var det her jeg egentlig skulle ha i går. Ikke telt, men det ble begge deler. Litt av pumpe. Slipper jeg å bruke denne andre tingen, holdt jeg på å si. Den blåser. Innenfor det her, altså. Det her er innenfor. Det er bøss inn her da, for det er jo blåst inn her. Kabel. USB-A til USB-C, det er dritt. Kan ikke bare være C til C, jeg skjønner ikke hvorfor ting ikke er det. Det skulle vært noe oppheng inni her. Det skulle vært noe sånn til å henge i. Det er en nedtur. Det burde de hatt. Eller tenkt på. Alltid greit å ha lys. Inni telt. Sleeping bag. Very good. Pute må jeg ha. Putte. Jeg likte det her, altså. Jeg likte det her veldig godt, egentlig. God plass. Kanskje litt trangt med 2 inni her, men det går. Da er det kanskje bedre å ha et dobbelt liggeunderlag i stedet for den svære greia jeg har her. Men det er fin plass til 2 her, så er det åpent. Du kan jo gjøre det med telt også, men det er litt mye vind, altså. Så jeg finner noe, jeg tror jeg bare lager en sånn kosebål litt senere. Så vi begynner med en kaffe, tror jeg. Den gassen her funker sikkert bedre nå enn den gjorde i vinter, for da var det nesten ikke noe futt. Jeg må kjøpe meg sånn ordentlig brenner neste vinter. Jeg håper det løyer litt, så jeg kan fiske litt. Ta en kaffe nå, og så ordner vi stanga, og så tar vi noen kast. Deilig med shorts og t-skjorte hver igjen. Men da kommer jo insekten nå da. Så det er på godt og vondt. Det er gøy å komme ut igjen, altså. Jeg har nytt YouTube-navn nå da. Jeg bytter jo YouTube-navn hele tiden, fordi jeg får ikke bestemt meg hva jeg skal ha. Jeg ser ikke hvorfor jeg er så nøye på det heller. Jeg burde bare hatt et eller annet, altså. Det er det, men det var lettere å finne navn til guttungen, vet du, når han ble født. Og dem få jeg liksom har funnet da, som jeg kunne ha tenkt meg, dem har jeg jo tatt, selvfølgelig. Det er ikke lett det der, altså. Vi får se. Vi får se hva det blir til slutt. Ikke at det er så jævlig nøye, men jeg vet ikke. Jeg vil liksom ha et navn som er sånn, du føler det liksom bare det bare ruller av tunga. Det kan jeg tenke meg. Så enkelt, men lett. Jeg vet ikke. Vi får se. Da tar vi en kaffe da, og så setter vi sammen stanga, tenker jeg. Det blåser surt, altså. Det er ikke noe... Det er ikke så veldig varmt akkurat nå. Hadde ikke sola vært der, så hadde det jo frøs ihjel. Skulle ha hatt en kortere stang til sånne turer. Og her er jo litt lang, litt unødvendig mye. Det blir nok en annen stang etter hvert, som er litt mer egnet til sånn småvann. Prøv det her da. Den har kastet akkurat her, det blåser jo mot meg da, så...
Prøver litt etterpå. Jeg blåser litt. Vi går og ser om jeg finner et tre da. Det er ikke store bålet jeg skal ha, så jeg trenger et tre, tror jeg holder. Bare så vi får laget noe mat. Her har vi et, jeg tror det holder, ja. Sånn, da var det ved da. Det holder det der. Jeg fant noen stokker som lå på bakken også, som jeg sagde opp. Det som er kjipt med dem, de er fuktige. Alle som ligger på bakken er fuktige. Men de er relativt tynne, så det tørker sikkert relativt kjapt. Kjapt. Det var klokka 6:15. Og da vinden endelig løya. Faen, det har vært full storm her hele dag. Det har vært litt kaldt i tider. Så nå er det bare å slappe av. Fyre opp bålet snart, lage noe mat. Det er ikke noe nytt at jeg har med kjøtt, så det blir det da også. Det er bare fordi det er så enkelt. Det er så fort gjort å lage, holdt jeg på å si. Og så er det jo alltid godt. Det er jo aldri ikke godt. Når vinden forsvinner, så er det noe helt annet også. Da er det en helt annen temp. Det er jo helt magisk i forhold. Nei, jeg tror vi begynner med noe mat, og så ser vi hvordan det går. Jeg tror det. Mat next. Jeg tenker vi får i gang et bål, ja. Så vi får lage noe mat. I dag blir det ytrefilet, fordi jeg er superkreativ når det gjelder mat. Og så blir det potetmos. Det er skrivefeil, for det heter potetstappe. Fordi den poteten er stappet ned i posen. Så vi begynner med noe bål. Jeg må egentlig ha mye mer småkvist. Og det er det overalt det her, så det finner vi disse. Så går vi og finner det. Tennstål. Bare for å vise at det går. Og litt kvist. Det holder sikkert. Hvorfor skal jeg bruke tennstål? Når det er så lettvint med tennbriketter, og så blir det bra fyr med en gang. Prøv tennstål, bare for å vise at det går. Finn et tørt gress. Flekk med tørt gress, eller never hvor du kan skrape opp innvendig så det blir fint. Baksiden av kniv funker. Da er det bare å legge det ned der, og så er det tennstål. Og kniv eventuelt, hvis ikke du har den bakdelen på tennstålet. Hold den nedi. Det er ikke så lett med en kniv. Da er det bare å sørge for at du har tørre ting som du kan legge på med en gang. Den kvisten her er egentlig for store, så vi får se om det her går. Det skal være tørt nok i hvert fall. Så begynner jeg bare med kubber etterpå. Da er jeg mindre kubber, som gjør at det blir bra. Det er bra fyr allerede. Kjenner jo varmen jobber. Da er stekeovnen i gang da. Da er det bare å legge på og få en god base, og så er det bare å begynne å lage noe mat egentlig. Sånn er sveisen da. Går det an å være litt uten, eller? Det blir fort varmt når det blåser mot meg. Så ikke ha sånn superbål, for det er ikke nødvendig nå. Jeg vet ikke hvor kaldt det blir i kveld og natt heller, men så lite bål er mer for stemninga. Nesten litt sånn kaffebål, holdt jeg på å si. Kok opp 3 dl vann og tilsett 2,5 etterpå. Hva er det jeg sa? 3 dl var det? 3 dl fyller vi på.
tenker vi kan få på noe salt og pepper. Sånn, og så tar vi pepper. Andre siden. Sånn. Nå har det typ slokna. Det er dumt. Jeg tenker det blir potetstappe med gressløk og aske. Det er ikke så gærlig det, så. Mos oppi. Nå var jeg ned til 5. Bestemar ute, kan man gjøre sånn her? Helt ypperlig. Den stappa her var jo nydelig. Skulle kanskje hvile litt lenger, men jeg er sulten. Det blir ikke perfekt nå. Skogsperfekt, uten tvil. Det er litt rødt inni her. Er det noe fokus her, eller? Så det blir den her. Hvis vi tar den her. Så bare smelter noe smør her, ja. Takk. Det ser kanskje ikke super appetittlig ut, men det kommer til å smake amazing. Så tar vi litt smelta smør. Sånn. Ikke sånn sjukt mye, for det er sikkert bare nasty. Kan si hva de vil. Er det noe jeg tror på, så er det smaken. Det var et kjøttstykke med bare brusk, så det var jo beste starten. Glemmer ikke, så. Kan ikke glemme det. Så er det her som er livet. Nå er det helt vindstille. Og nydelig. Tok noen kast i stad, dårlig med fisk. Jeg har ikke gått godt rundt og fisket. Det er ikke så nøye akkurat nå, skjønner jeg. Kanskje jeg gjør det i morgen tidlig. Prøve det. Det er i kvelden da, tenker jeg. Det er veldig lys også. Ikke meldt noe nedbør. Da stoler vi på det. Det er i kvelden da. Da sier vi det var nok for i dag. Tar vi den i morgen tidlig. Nå er klokka 9:30, så nå skal jeg slappe av litt. Og så blir det lukke øya vel, og så bare slappe av. Deilig. Ja, ja. Vi preges. Ses i morgen. Natt, natt. Natt, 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 natt. Da er det morgen da. Nydelig vær. Sola skinner. Vindstille. Og jeg sover veldig godt. Klokka er 7:08. Fuglene er i full sving i hvert fall. Da er det bare å koke opp da. Få laget noe frokost. Enkel frokost. Lapskaus. Det har vært en deilig tur, som alltid. Gleder meg til neste tur. Med mitt tempo så er det sikkert juni. Og så er det da frokosten da. Det blir ikke mer. Det blir ikke mer kreativt enn det. Jeg føler det alltid er litt for lite vann. Vi tar en dash til. Sånn jeg står oppi her, jeg tror. Det er så ofte hvor jeg får en sånn tørrbit oppi her som ikke er ferdig. Og er det noe de greiene jeg trenger, så er det noe spices. Jeg er fan av det her, altså. Det er glamping det her. Føler jeg. Jeg har liksom alt jeg trenger og vel så det. Og den stolen her,
Stolen og pute. Det er det beste også. Spise nå da, så tenke på turen hjemover kanskje. Da var det ferdig, da var den turen over. Da er det hjemover. Nydelig natt, nydelig tur som alltid. Satser på at det ikke blir for lenge til neste. Det er deilig ute nå, altså. Jeg rusler ut i bilen, kjører vi hjemover. Prekes vi. Adjø, farvel, ha det bra.